Hey, little mama, with that tight dress on, I got a small proposition for you. Greit, nå har du sjansen. Ja, vi er nå direkte inne fra bankene, og her ser vi to fotballstjerner. Det er storslått for Melhus å få to som er her hit og trene. Vi skal ta en liten spørsmålsrunde etterpå, så følg nøye med. Ja, vi kan jo se på et satellittbilde fra i dag først. Det er noe bare kan ta for det! Martin gjør det. Det er vanskelig, altså. Det er flere spillere som er alternativ her. Vi har Daddy's Boy på Rosmo Junior, og så har vi også Niklas Bentner. Altså. Jeg vet ikke helt. Dessverre. Ok. Ja, da skal vi ta noe som ikke handler med sport å gjøre. Dere er jo idrettsutøvere begge to. Hva er favorittmaten? Taco. Taco, ja. Fajitas. Fajitas. Det må jo være det. Ja, vi går litt tilbake på idrettens verden her. Hvis dere ikke skal ha blitt fotballspiller, hva har dere blitt da? Kokk. Ja,
tror jeg sånn. Jeg ment idretts, altså I en idrett, ikke jobb. Jeg faktisk jævlig god I all, jeg kan prøve å bli fruktig I alle idretter. Men jeg tror også jeg valgte køling, altså. Køling? Det veldig god køling. Ja, veldig god. Blant annet. Jeg tror jeg har vært stor I basketball, tror jeg. Ta for meg. Fajit, altså. Jævlig kjedelig svar, da. Mitt, tror det typisk. Du seriøs nå? Ja. På boks? På boks, ja, sånn rå. Ja, ja. Sånn på hermetikkboks. Ja, Gains! Protein! Ja. Så du kjøper på til 5 kroner for å komme? Ja. Ja, ja. Enn du, Stian? Nei, det må bli taco på meg, egentlig, ja. Det er jo livets mat. Ja. Dennis, du reiser tilbake I natt. Hvor du skal hen? Amsterdam. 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 Kan du si noe på, hva heter det? Nederlandsk. Nederlandsk. Jeg skal si alt. Jeg heter Dennis Jonsen, jeg spiller på Ajax. Jeg kjemper til fotball. Og tjener alt for mye penger. Damn! Det kjeften din, du da. Si det. Jeg heter Dennis Johnson, ikke en fotball, nei, en fotballspiller fan Ajax. Nei, jeg skulle da si noe støkt. Det her må søke. Hva vil du si det liksom, hva heter det? Det best, det som... Do you understand the words that are coming out of my mouth? Ok, Dennis, hva beste egenskapen din på banen? Føler du selv? Det som man har ta I, da. Ja, det det. Skal si, ja. Han litt cocky her. Litt cocky. Men det må være å føre ball I høyt tempo. Føre ball I høyt tempo? Ja, det vil jeg si. Du kjapp med ballen, så du får føre ball I høyt tempo. Du springer fort. Men du trenger uten ball. Ja, det gjør jeg. Men du kjapp med ball. Ja. Hvis du kjapper med ballen I bena enn uten, da. Det tror jeg. Men Jolaus, hva føler du beste egenskapen din på ball? Nei, det må være å få ball I bena I mellomrom og... Dribble 10 mann, kanskje? Hørte katter! Hvor mange kamper tror du startet for Ajax I 2018? Jeg startet? Nei, det tror jeg ikke å si, altså... Innopp, kan jeg si. Hvis du må svare på hvor mange du startet, da. Hvor mange jeg startet? Nei, det... Gi guttene helvår. Et halvår, kanskje, så kanskje jeg startet 2-3 kamper, kanskje. Det vanskelig å si, det jævlig vanskelig å si. Kjæring. Ok, jeg har et siste spørsmål nå til Dennis, før vi skal bevege oss opp I Havdals jacuzzi. Vet du, har du tellinger på hvor mange kamper jeg og du har spilt mot hverandre? Boring! Shoutout til Hyrebøl. Jævlig bra vlogg. Følg med, folkens. Woo! Hit up for life! I am the one! A few moments later. Ja, du skal ha vært der. Hvor var det nå? Jeg sliten I foten. Sliten I foten, mens jeg har fått beskjed å ta litt rolig på henne. Signert kontraktet også. Fryktes det. Ranheim. Hvert det til slutt. Hitta, boys. Det jo akkurat det. Der det våkner opp, velger seg ut en person vil bruke medisinen sin på, og legger seg med god samvittighet og støv inn. Alle våkner til en ny dag, borte fra Solbakken. Nei! Yes! Det Havdal! Stian. Fy at jeg gliser sånn. Nei, kommer jeg. Skå på andre siden, ikke deg. Gå opp der. Nei, gjør det. Ikke la han komme opp I. Jeg var ikke ille. Stenger du.